Denne uken er det sushidager på restaurant Bølgen og Moi, og vi fikk et eksklusivt sushikurs med kjøkkensjef Stian Tungland. Det her heter nori. Det er jo tang, rett og slett tørka tang. Det er tørka tang? Ok. Hvor får man tak i det? Det får man kjøpe på type innvandrerbutikker eller på velassorterte dagligvarebutikker. Ok. Bruker hendene, ikke sant? Og så vi kan jobbe med risen. Så legger man risen ut. Sånn. Så pleier jeg å lage en liten stripe. Så har jeg litt av wasabien oppi. Ja. Sånn. Om ikke ha mer enn det, da blir det veldig sterkt. Så kan man gjerne fylle i med laks. Fine skiver av laks. Så er det godt å ha avokado i. Hvilke andre type grønnsaker passer godt til sushi? Agurk. Reddik. Passer fint. Så har vi litt fersk koriander. Sånn. Og så skal vi ta en sånn spesialsaus som vi har laget selv. Åja. Ja. Vil du røpe oppskriften, eller? Nei. Den er litt sånn søtlig sojasaus. Sånn, det her er en veldig enkel laks, avokado, koriander og litt sånn spesialsaus. Ja. Så ruller vi sushien. Sånn. Vi bruker en sånn her matte. Kan du rulle den sånn. Da har du rullen. Kan man da forme den, ikke sant? Gjerne ha den helt rund. Okay. Eller hvis man vil være litt annerledes, så kan man ha de firkanter for eksempel. Bare forme det sånn som man vil. Det viktigste er at de blir stramme og gode. Det her krever masse trening da, å få til perfekte sånne ruller. Skeptisk nå? Jeg er spent. Veldig spent. Ja. Sånn så kan man gjerne toppe det med litt sånn fin rogn eller noe anpynte, ikke sant? Okay. For at det ser fint ut. Du kan ta en bit, smake. Kan jeg ta en bit? Tar du hele i munnen på en gang. Er det en utfordring? Ok, og tanga den er også spiselig også? Spiser den? Ja, ok. Bare tygger du hele. Tenker du ok, det var rart. Det var godt. Det var faktisk ikke verst. Det var faktisk ålreit. Det var spesielt med tanga. Altså, kombinasjonen av tanke på tørka tang, ris og rå fisk. Det er vel mer at man er litt skeptisk for meg som aldri har spist sushi før. Det er liksom altså tanken på rå fisk, tørka tang og alle disse sausene da, som man ikke er vant med. Men det var faktisk, jeg synes det var ålreit. Ja.
og som førstegangssmaker av sushi går reporteren rett på en ikke ukjent kokkespøk. Bare smake på litt wasabi, ren wasabi. Ok, Bare bitte litt. jeg skal bare ta det her og Du bare spiser det. bare spise det. Ja. Ok, nå er jeg veldig spent. Ja. Oi, det var sterkt. Å, fy søren. Oi. Du blir rød nå. Jeg kan ikke se meg selv, men jeg kjenner det veldig godt i munnen og nesa.